maser kvinnfolket om at hun alltid må vaske dine skitne klær. Nå kan du komme hjem fra arbeidet og sette i gang klesvasken. Nå har vi gjort det utrolige, nemlig laget et vaskemiddelprodukt rettet mot menn i sprayform. Det er latterlig enkelt og samtidig effektivt. Den revolusjonære oppfinnelsen kalles Hard Sensitive. Denne skjorten er ren, men det skal ikke vare lenge. Vi tilfører nå en veldig uappetittlig blanding av prim, jordbærsyltetøy og bringebærsyltetøy. Den blir fordelt jevnt utover skjorten for at den skal bli så skitten som mulig. Hadde du gått ut med denne skjorten? Store umulige flekker kan ødelegge alt. Hva gjør du nå? Vi skal nå se hva som gjør Hard Sensitive så latterlig enkelt. Det har før vært umulig, men vi har løsningen. Hard Sensitive. Løsningen sprayes på, og enzymer starter med nedbrytningen. Og se, flekkene forsvinner allerede. Hard Sensitive. Hard men can be sensitive too.